Hei og velkommen til del 3 av videoen om vektorer og vektorrom. I del 1 og 2 har vi snakket om hvilken informasjon som ligger i koordinatene x, y, z. Vi har definert hva en vektor er, og hva som skiller en vektor fra et punkt. I denne delen her så skal vi definere enhetsvektorer, og vi skal se at en vektor kan skrives som en sum av enhetsvektorer. Så la oss nå igjen se på eksempelet med Mette som sitter i parken. Vi startet med å angi posisjonen til søppelbøtta som 4 meter til venstre pluss 2 meter rett frem fra der Mette sitter. Vi kan nå formalisere denne veibeskrivelsen ved å for eksempel skrive minus 4 meter langs x-aksen pluss 2 meter langs y-aksen. Eller for å ta det ett skritt videre, så kan vi skrive minus 4 meter x-hatt pluss 2 meter y-hatt. Her har vi altså latt langs x-aksen bli til x-hatt, og langs y-aksen blir til y-hatt. Langs x-aksen og langs y-aksen er jo retninger, og retning det er en egenskap som hører hjemme hos en vektor. Så her har vi altså laget to vektorer, x-hatt og y-hatt, som hver har til hensikt å peke ut en retning for oss. Vektoren x-hatt peker ut positiv x-retning, og vektoren y-hatt peker ut positiv y-retning. Siden det kun er retningen som er det interessante med disse vektorene her, så gir vi dem lengde 1, bare en standardlengde. Så nå peker x-hatt ett steg i retning positiv x-retning, mens y-hatt peker ett steg i positiv y-retning. Når vi vet dette, så kan vi like gjerne fjerne enheten meter fra veibeskrivelsen vår, slik at vi bare sitter igjen med minus 4 x-hatt pluss 2 y-hatt. Altså at vi nå skal gå minus 4 steg langs x-aksen og 2 steg langs y-aksen. Med dette har vi nå altså endret veibeskrivelsen vår fra 4 meter til venstre pluss 2 meter rett fram til minus 4 x-hatt pluss 2 y-hatt. Nå kan vi først bare se at det her fungerer. Så vi har altså minus 4 x-hatt. Og tidligere så har vi sett at dersom man setter et minustegn foran en vektor, så vil det gjøre at vektoren går i motsatt retning. Så vi kan da la minus x-hatt starte i origo. Da vil vi få den vektoren her. Og hvis vi nå tar 4 av denne, så vi tar 1, 2, 3, 4 minus x-hatt pluss 2 y-hatt, da er det altså en veibeskrivelse fra Mette til søppelbøtta. Vektoren vi har snakket om tidligere, vektoren minus 4, 2, har samme egenskaper som veibeskrivelsen vi har her, altså minus 4 x-hatt pluss 2 y-hatt. Begge beskriver veien fra Mette til søppelbøtta, og derfor så kan vi skrive at de er lik hverandre. Så vi kan også skrive v er lik minus 4 x-hatt pluss 2 y-hatt. Det vi har gjort her er å skrive vektoren v som en sum av enhetsvektorer. Vi har nemlig her definert enhetsvektorer x-hatt og y-hatt. En enhetsvektor det er en vektor med lengde 1 som peker i en bestemt retning. Vi markerer at en vektor er en enhetsvektor ved å tegne en hatt over bokstaven. Så når vi ser at en vektor er tegnet med hatt, så betyr det altså at det er en enhetsvektor. Det vil si at det er en vektor som først og fremst peker ut en retning for oss. Navnet enhetsvektor kommer av at vektoren angir en enhet i retningen den peker. Alle enhetsvektorer har jo lengde 1. Den angir altså en enhet i en bestemt retning, men hvilken enhet det er snakk om bestemmer vi, for enhetsvektoren er i seg selv dimensjonsløs. Målenheten er altså noe som vi legger på i etterkant, og ikke en egenskap ved enhetsvektoren i seg selv. Så i dette tilfellet her så er målenheten vår meter, så når vi skriver minus 4 x-hatt pluss 2 y-hatt, da mener vi 4 meter til venstre pluss 2 meter til høyre. Koordinatsystemet vårt er definert av akser som peker ut positiv og negativ x, y og z-retning. Disse aksene kan like gjerne bli beskrevet som et sett enhetsvektorer som peker ut positiv x, y og z-retning for oss. Så i stedet for å skrive en vektor med koordinaten i parentes, så kan vi velge å skrive dem som en sum av enhetsvektorer. Så i stedet for å skrive v er lik x, y, z, så kan vi skrive x-koordinaten multiplisert med en enhetsvektor x, y-koordinaten multiplisert med en enhetsvektor y, og z-koordinaten multiplisert med en enhetsvektor z. Denne måten her å skrive vektorer på, altså som en sum av enhetsvektorer, den er veldig vanlig i fysikk, og det er for det meste den måten her vi kommer til å bruke videre. Det finnes i midlertid flere variasjoner som det er greit å være oppmerksom på. Aller først så kan vi notere oss at her blir det mange x-er og y-er og z-er når vi skriver vektoren på den måten her. Når vi skriver sånn, så kan vi også se at
Det er ikke helt åpenbart at x-en, y-en og z-en tilhører vektoren v. Dette kan løses ved å navngi koordinatene på en alternativ måte. Vi kan skrive x-koordinaten til vektoren v som vx, sånn at vi skriver vektoren v som vx, vi, vz. Vi markerer altså hver koordinat ved å skrive den med senka skrift etter navnet på vektoren koordinaten tilhører. Om vi bruker denne notasjonen her, når vi skriver vektoren som en sum av enhetsvektorer, da blir det seende slik ut. Dette er den generelle måten å oppgi en vektor på i fysikk. Her er det lett å skille x-koordinaten fra enhetsvektoren x, og det er lett å se hvilken vektor x-koordinaten tilhører. Så det her er fint og flott, men vi må også være klar over at enhetsvektorene x, y og z kan skrives på flere måter. En måte som er veldig vanlig, og som du helt sikkert har sett fra før, det er å navngi x, y og z som i, j, k. Da blir uttrykket for vektoren slik. Denne måten å skrive vektorer på er spesielt vanlig innenfor fagfeltet elektromagnetisme. All informasjon her er den samme, bare at vi har endret navnet på x-hatt, y-hatt og z-hatt til i-hatt, j-hatt og k-hatt. Dette er altså én variasjon, og det finnes flere. Så la oss nå bare gå gjennom de vanligste notasjonene for enhetsvektorene i x, y og z-retning. Vi kan skrive x-hatt, y-hatt og z-hatt. Da skriver vi vektoren slik som vi har sett. Og det samme gjelder i-hatt, j-hatt og k-hatt, som vi også nå har sett. Jeg sa at man alltid markerer en enhetsvektor med hatt, og det er sant, men i tilfelle i j-k-notasjon så er det også vanlig å skrive enhetsvektorene bare med fet skrift, altså for å markere at det er vektorer. Dette kan man tillate seg å gjøre, fordi bokstavene i, j, k sjelden blir brukt til å beskrive noe annet enn enhetsvektorer. Så det er kjekt å være klar over. En annen måte å skrive enhetsvektorene på er som en e. Her står e for ordet enhetsvektor på tysk. Så ex, det er en e for enhetsvektor i x-retning. Med denne notasjonen her så skriver man en vektor sånn. Til sist så kan man bruke x for alle retninger og indeksere hver retning med et tall i senka skrift. Da blir gjerne x-retning til x1, y-retning til x2 og z-retning til x3. Vektoren skrives da slik. Dette her er de vanligste notasjonene innen fysikkfaget. Så dette er også bare forskjellige måter å si akkurat det samme på. Så alle disse termene her, det er x-koordinaten, dette her er y-koordinaten, og dette her er z-koordinaten. Du trenger ikke å pugge disse notasjonene nå. Legg bare merke til at de eksisterer, for de dukker garantert opp på et senere tidspunkt. Nå som vi har sett hva som finnes der ute, så kan vi gå tilbake til dette, som er vår foreløpige favorittnotasjon. Om vi ser på figuren her nå, så kan vi se at enhetsvektorene peker ut en lengde 1 langs positiv x, y og z-akse i koordinatsystemet vårt. De peker altså ut et steg langs aksen de representerer, men disse vektorene her, de har ingen enhet. En enhetsvektor har ingen enhet. Det er vi som velger enheten. Enheten, det er noe vi tilegner vektorene våre, og det endrer ikke vektoren. Så vi kan velge å si at et steg langs positiv x-akse er 1 kilometer, eller vi kan velge å si at det er en nanometer. Og det endrer ingenting i vektorverden. Alt enheten endrer er hva vi sier at vektorene betyr. Så for oss så spiller det selvfølgelig en stor rolle om et steg langs x-aksen er en nanometer eller en kilometer. Så det er ikke likegyldig hvilken enhet vi velger at vektorene våre skal ha. Men det er ikke nødvendig for en enhetsvektor å ha en enhet. For om en enhet representerer en kilometer eller en nanometer, så er vektorgeometrien akkurat den samme. Enheten trenger heller ikke å ha noe med fysiske avstander å gjøre. Så vi kan si at enheten vår er en meter i sekundet, eller en kilometer i timen. Så det at vi har en vektor behøver ikke bety at vi snakker om fysiske avstander. Vektorer kan brukes til å beskrive det vi vil at de skal beskrive. Vi tilegner vektorene våre enheter ettersom det passer oss, slik at vi kan bruke dem til det formålet vi er ute etter. Med dette i bakhodet så kan vi endre på måten vi definerer en vektor. Hittil så har vi definert en vektor som en avstand i en bestemt retning. En mer presis definisjon er at en vektor er en størrelse i en bestemt retning. Og denne størrelsen, den kan være avstand, men den behøver ikke å være det. En vektor kan like gjerne være en hastighet definert i en bestemt retning, for eksempel. Så i denne videoen her så har vi kommet frem til en mer presis definisjon av en vektor, nemlig at en vektor er en størrelse definert i en bestemt retning. En enhetsvektor er en vektor med lengde 1 som peker i en bestemt retning,
og den har ingen enhet i seg selv. Alle vektorer kan skrives som en sum av enhetsvektorer. Vår foreløpige favorittnotasjon er denne. Dette her var del 3 av videoen om vektorer og vektorrom. Nå er det kun en del igjen, nemlig del 4, og der skal vi snakke om vektorrom. Vi ses!